Jeg eier det jeg står I, og det også alt. Derfor har jeg aldri noen skatt betalt. Når pantemennene kommer til meg, da sier jeg, den skatten kan de stryke, jeg betaler den. Men de gir seg ikke, det sant. De forlanger simpelthen å få et lite pant. Men jeg smiler og gir dem dette svar. Det går ikke an å miste det jeg ikke har.